Førjulstiden min den jo preget av å være på juleturné. Det alltid så veldig hektisk, sant? Altså, jeg kommer hjem gjerne bitte lille julaften. Da kommer julen på kjæringa, for å si det sånn. Julefreden, den kommer når jeg våkner opp lille julaften. Det å kunne bare tusle rundt i hyggetøy og ja, bare gjøre det vi har lyst til. Selvfølgelig, vi har jo ting vi skal gjøre. Jo, maten skal lages, juletreet skal inn, vi skal finne et juletre. Men noen ganger så kommer vi så sent opp at vi må vente til julaften med å gå ut og finne juletre. Men det gjør jo ingenting, det er jo bare oss. Det å være sammen med familien og bare kjenne at nå kjører vi vårt eget tempo. Det blir jul.